Hvis du heldur at hvis du ikke først til nekkar som det kallar altar, en kvitur kassi her vi en sånn boa her undan og her stendur mever her i fynum klævun ordineraur av staten lise tjei teologi og omkring kavhøytnum stovne. Hvis du heldur til at hvis du ikke knelar her og etter akkurat til rattasleia vafflu først og en fermenterer en kjatt i rom, at så du ikke være til altars. Så du en vittløytur, av opplustur, drumpsligur, av goda samur, navnkristen. Det vil si der. Så du en sannur frelstur kristen. Han skilur til at til Jesus er kommet til. Og jeg eti ikke han, og jeg drekker ikke han. Jeg minnest hans er fullgjørda verk som jeg har tidsi møte, og jeg øye han. Og nu er det til, nu er vi saman, og nu minnast vi det som han hever gjort som jeg har tidsi møte. Breie omboar hans er kjøtt, hans er holdt, som er han. Og voini omboar hans er blau, som hever vaska bort mine synder. I vaskar hans er syndum. Nei, og hans er, mine synder vaskar, og hans er blau, manje. Og hans er blau. Og nu minnes det til, jeg fegnest i vitui. Ja, men så far det høyla øyna høylt et høylt anna liau. Og hatt det bibelska. Hatt det bibelska. Ja, men så kunne det gjøre til 2 saman eller 3, 4, 2, østene. Etter du gjør ansamadler hvis du ansamadler. Så ofta som tid hette et og hette drekka. Skulle vi minnast, vi skulle gjøre dette til hans endurminningar. Hva er det? Det er et minne om det som han har gjort. Vi er ikke kannibalister. Vi drekker ikke Jesu blau fysisk. Jeg får ikke Jesu blau, hans fysiska blau i meg. Og hans fysiska kjøtt, det vi aldri finner. Det du heller ikke finner. Og det er første omgang jeg får. Han ut her og tog i hånden, og videre limer og hans likame. Videre samøynd vi han. Men til at hans blau slett og videre vaska i hans blau, til en andalig virknavur. Og en andalig virknavur. Det hva det er. Anna kvartiv du tidsi møte Jesus i ödlun, fullt og høylt. Og så minnes du til, du fagnast i til, etla ikkje. Og først du er en kyrkje og knelar her, og nu vant at du få okkur, så først du ikke. Her først du ikke, på andre måten. At det er avgoda tilbyan, at det ikke kristendommer. At det er det som øydra av enskon idolatry. Idolatry. Det er hva det er, altså. Så at hatt det til, at det ser alvarsamt, men jeg sier ikke til at du frelstur, og du ganger inn i kyrkju, og du hever en frelstan prest, til dem sier vi Stronten, eller Klaksvug, eller ut av Tofton, der finnes du fyrjon. Og du ganger her, og du har året, du blir styrstur i trunne, og nu er herrans bord, du får fram her, og prester nere i prestaklæven, men nu minnes du, herre, takk. Det er det her, at hva ljauar du til hjersta, da du gjerst det her.
det takk til Jesus for det fullgjørte verset, eller det Herre Noah mer, jeg har ikke finnet, nu vant jeg meg få akkurat. Det hatta, og så heldur du få akkurat og i breien og vøynen. Du forstår ikke, hvis du ikke av sånn møter Jesus og kjenner han og øyer han, så du finner alt. Og tja en tryggvande ta i breibraudinger, og han etter bitan, og han drekker en kjatt og skåla nyer til. Han færer han ikke. Han fegnast over det som han langt og hever finnes. Hatt det her. Hvordan vil man så frelster? Vi at høyre evangeliet bo av allsikna vår, og tryggva tog, og koma til Jesus her. Ta fullkjærda verset, og takk og imot i honom her, anlitt til anlitts. Takk imot i honom, og han kommer inn ute, han sier ande til bostad ut her, og du blir endurfattur innanfra, uten hjärsta, uten anda. Guds ande kommer inn ute, og luggar til en anda, du blir kvikkavur. Og du blir værur god. Og Bibelen fer et annet ja, og du leser, og til alt taler til den. Kanskje ikke alt på en av ved, men det byrjar. Det har blitt lov for der. Ja. Det er fantastisk. Da Jesus her og Johannes 6 tåsar at han som ikke eter mot hold og drekker mot kjøtt, hever ikke lot i mer. Så tåsar han ikke altarbordet. Og jeg heldur herrens bord, altarbordet er øyda så slett ikke. Og jeg heldur herrens bord. Hva tåsar han om? Han tåsar om at vera lothevare i hånden. At eta han inn, at takk imot i hånden, at øye han. Så han er kommet av himmelen. Han er det himmelska manna. Du etur han, ikke breie. Et Jesus, så gjør vi breie mening. Men et breie utan av tidlig mot Jesus, så er breie avgoda tilbyan. Det er ikke kristne av man gjør, du er ikke frelstur. Du burde slett ikke slappe her heldur. Du er ikke et gang til det som er frelstur. Og det hanger ikke sammen, det gagna der ikke. Det som gagna der til å bli frelstur, og så kommer du til Herrens bord, og så er det bare takk Herre. Takk Herre. Hatt det til. Amen.